Hei sammen, folkens. Hallois. Da er det blitt på tide med den laserdisk-videoen som jeg har lovt dere, som jeg skal lage litt flere deler på. Og det er jo kommet en god del disker, og jammen tror jeg ikke det er flere på vei om ikke så lenge. Og noen litt heavy hitters. Så det er superkult. Jeg bare hopper i det, og så begynner vi. First Blood. Stallone. Ganske sånn heap release av den, etter det jeg vet. Men her finnes det mange releaser av filmen. Dan Aykroyd, Chevy Chase, Spies Like Us. Det er 80-talls komedie på sitt beste og koseligste. Sinnssyk morsom greie. Towering Inferno. Her snakker vi vel 70-tallet. Fantastisk John Williams soundtrack. Steve McQueen, Paul Newman, William Holden, Gatefold, super lekker utgivelse der. Cloak and Dagger, utrolig koselig greie. Den har jeg jo plukket opp, skal vi se. Der! Vinegar Syndrome utgivelsen også. Men aldri, og da mener jeg aldri feil, å ha det på laserdisk i tillegg. Ghostbusters. Nok litt påfyll i Criterion-samlinga. Chuck Norris, Lugo Seth Jr., Firewalker. Ganske kul sak fra Canon. Altid hyggelig å se Canon-logoen. Vekker minner fra videoshoppe-dagene. Sardos med Sean Connery. Underbuksefilmen. Og for de som ikke skjønner hva jeg mener, google bilder av den filmen her, og Sean Connery, så ja, jeg kan jo bare snu cover også. Ikke sett, men det blir underboksemoro der. Blob. Litt mer påfyll av Criterion, Time Bandits. Og den her kommer jo nå også ut på 4K fra Arrow. Annonsert i dag, etter det jeg vet. Terry Gilliam, og her er det mye god galskap også. Husker den som særs morsom. Igjen, sci-fi jeg ikke har sett. Dark Star. Av sci-fi comedy. Snakker vi 80. Vi snakker faktisk... er det 90? 91? Moro. Det blir gøy. Aner ikke hvem som er med her. Oi! Det er jo en Carpenter-sak. Det visste jeg ikke. Sverd og trolldom. Deathstalker. Aldri feil med sverd og trolldom. Return of Sherlock Holmes. Hound of the Baskervilles. Stas.
sportsdrama-komedie-ting. Sandlot. Donald Sutherland på sitt beste. Invasion of the Body Snatchers. Og da, for å spare videoredigerings-PC-en til Stian, så stopper vi der på rundt 5-6 minutter. Slenger ut mer på del 2, kanskje del 3 og del 4. Men hvis det er good med sånn 5 minutters snutter, sleng opp en tommel. Hvis du vil få med deg alle disse videoene, så abonner også gjerne på kanalen. Setter stor pris på det. Hadde vært utrolig gøy om vi kunne kommet opp på det fantastiske nummeret 500, for eksempel. Hadde vært kjempegøy. Men abonner kun hvis du synes dette her er interessant, da. Og er noe du har lyst til å se på. Hvis ikke, så er det jo ikke noe poeng. Ok, peace out!